Kjære alle kollegaer i Trøndelag. Dere vurderte å slå sammen Sør-Trøndelag og Nord-Trøndelag fylkeskommune lenge før kommunal- og moderniseringsminister Jan Tore Sanners initiativ. 1. januar 2018 skapte dere historie og gjorde Trøndelag til ett rike og én fylkeskommune, lenge før resten av landet. I dag lanseres rapporten om de erfaringer dere har gjort i denne sammenslåingsprosessen. Og i rapporten så peker dere på en åpen og god prosess, god informasjon og bred medvirkning er avgjørende for å lykkes. Den viljen og åpenheten dere viser til å dele disse erfaringene med andre fylkeskommuner er viktig og kommer de andre til nytte. Tusen hjertelig takk.